Hallo, og velkommen tilbake til en ny video. Nå sitter jeg i bilen og tenkte å bare komme med litt oppdateringer igjen, fordi nå har det vært veldig lite oppdateringer fra meg. Og det er egentlig bare fordi at den sommeren her har lagt swish, den har bare flydd av året, men samtidig så har det ikke vært noe sånn veldig... Det har ikke vært et veldig stort opplegg i sommer. Jeg har vært mye alene med ungene. Vi har på en måte tatt en rolig, helt ok sommer. Og så kom hverdagen, og jeg må bare si at den hverdagen, den kommer bare brått på hvert eneste år. Og i år så var den litt sånn, jeg kjente at jeg skulle gjerne hatt litt mer ferie. Fordi, som sagt, så har jeg vært alene med guttene, så har på en måte ikke blitt... Vi har ikke fått hatt en sånn fin sommerferie med alle sammen, da. Og planene vi har hatt i sommerferien har på en måte utgått, da. Men vi skal nå få til... Jeg har noen tusenfryd billetter som vi bare må få i gang snart, så vi skal prøve å få til den dag, som egentlig skulle gjort i sommerferien. Men jeg syntes helt ærlig at det å betale over 500 kroner for noen billetter med minstemann som ikke kan ta så veldig mange ting der inne, jeg syntes det er helt hårreisende. Så vi har vært litt på å prøve å få barnevakt til han. Men det har jo vært mye greie for de andre også. Og så det har ikke blitt sånn. Men vi skal snart få reist. Litt kaldt kanskje, men vi skal prøve å finne en dag hvor det er fint vær. Og få reist på. Så håper jeg at det er... Planen er kanskje å prøve å få det til, ikke den helgen som kommer nå, men neste helg tror jeg det var, eller neste der den var det. Så jeg håper at vi får til det. Uansett, husker dere at jeg sa i en video her for litt siden at jeg føler at det er noe spennende og noe spesielt som skal skje i... den sommeren som har vært nå. Og det er litt morsomt å liksom se tilbake til at jeg har tenkt at det er noe spennende som skal skje, det er noe nytt, det er et eller annet som skal skje den sommeren her. Og jeg må jo si at det er litt koselig når det faktisk er sant. Jeg hadde jo egentlig slått meg litt til ro med at det kanskje ikke var noen ting, fordi det var liksom ingenting som tydde på at det skulle være noe heller. Helt til vi skulle dra til Stryn. Og jeg har jo ikke vært i de tankene her, men ja, dere må bare se den Stryn-turen. Den var så trivelig, jeg koste meg så masse. Hei og god morgen. Jeg ligger fortsatt i senga. Og så hører jeg den lyden der. Der, og det er så deilig. I dag så skal vi kjøre opp til Stryn, og jeg gleder meg så veldig. Erik, han er hos sin mormor og moffa. Vidar og kjører Emil Nikolai til mine svigerforeldre. Og det var jo egentlig meningen at jeg også skulle være med dit. Men vi gjorde det sånn. Det syntes vi det var helt greit. Og altså, det var kanskje ikke så dumt at det ble sånn. Fordi for det første så har jeg sovet så sinnssykt dårlig natt. Jeg har hatt så forferdelig mareritt. Og jeg husker at det liksom, i det marerittet så var jeg fryktelig redd.
Ikke at det var noe sånn fryktelig dramatisk som skjedde egentlig, men jeg drømte om at jeg bodde i et kjempegammelt hus. I det huset så bodde jeg av en eller annen merkelig grunn med en gammel dame. Hun var kjempegammel, men hun var sprek da. Og så hadde jeg tatt av meg to barn. Av en eller annen merkelig grunn som jeg ikke var foreldre til. Men så jeg av en eller annen merkelig grunn hadde ansvaret for. Og disse barna var skikkelig sånn uoppdragne unger. Vi hadde sånn kjempestort hus der hun gamle dama bodde nederst i kjelleren. Og det var sånn typisk veldig sånn kjeller. Men likevel så bodde jeg der nede, og så bodde jeg øverst der med disse ungene, og så hadde jeg sånn stor, digger tomt, det var sånn gjerde rundt, det var masse trær der. Og så, denne dama var blind, men hun skulle av alle ting alltid ha alle lysene sine på. Og så hadde disse unga gått ned og skrudd av alle lys som var inne på, altså inne liksom på hovedstoverommet og sånt da. Nei, stua og sånt der hun var. Og jeg bare husker det at hun var altså så fæl, alle var redd den dama der. Og så gikk jeg, måtte jeg gå ned for å hente disse unga. Og så husker jeg at jeg fikk, altså det var et eller annet veldig, veldig, veldig ubehagelig som skjedde der. Jeg vet ikke hva, så tok jeg meg unga, og så sitter jeg liksom bare i denne stolen sin, midt i stua. Og det lukter sånn typisk sånn gammel dame der. Og jeg sitter her midt i stua, og så ser jeg bare på henne, og så tenker jeg liksom at, ja, altså, jeg likte det ikke, og jeg, du vet, når du, hvis du er hos noen, og du ikke liker det, men du får en sånn ubehagelig følelse for at noe ekkelt har skjedd, og du bare vil rømme dere fra, rett og slett. Det var litt sånn, sånn følelse jeg hadde. Eller rømme, reise, da. Og så husker jeg at jeg bare tenker, faen for et drittkjæring, så jeg skriver av lys i gangen. Og så sier jeg bare, unnskyld meg, og hun bare, ja. Og hun sier, jeg skrudde av lyset gangen, ha det bra. Og hun setter i gang det skriket ut av en annen verden. Og jeg lukker døra, og så husker jeg at jeg låser det fra liksom min side da. Og det skriker, altså jeg hører det så godt. Og på den tiden her sånn, så har disse ungene klart å komme seg helt ut og gjort et eller annet. Så jeg husker jeg ser at nabodama kommer, så jeg går ut og ute, og så hører jeg at denne gamle dame sitter i kjelleren og skriker. Jeg er blind, men lysene skal være på, altså. Nei, det der var en skikkelig ekkel drøm. Og jeg var nok i ferd med å våkne litt, fordi jeg husker at jeg tenker at, å nei, jeg vil ikke drømme det her noe mer. Fordi at noe forferdelig var i ferd med å skje, men jeg aner ikke hva. Og da våkna jeg. Uff, faen meg. Det er lenge siden jeg har drømt liksom en fæl drøm helt ut. Og det er jeg veldig glad for, fordi jeg... Nei, uffa meg. Så nå tror jeg faktisk at jeg skal stå opp og ordne meg før Vidar kommer tilbake igjen, så jeg kan stå klart. Åh!
jeg skal gjøre nå. Ok, nå har jeg fått ordnet meg litt og sminket meg litt. Og venter nå bare på at Vida skal få kommet hjem igjen og vi kan få reist. Det tror jeg blir bra. Så jeg håper det at jeg har noen plan for noe frokost, for jeg er så sinnssykt sulten, men vi har jo ikke mer brød igjen. Og det er litt greit da. Så nå skal jeg bare tømme ut av oppvaskmaskinen. Hva faen er det han driver med? Han står helt borti der og prater i telefonen. Hvorfor det? Der står han og prater i telefonen. Det stopp i Strynefjellet. Kjempefint her. Nei. Herfra, altså. Ja, helt sikkert. Ja. Vi skal jo ikke vi nå, da. Busses til ferie? Nei, jeg skal ikke det. Skal du parke det der, egentlig? Okay. Ja. Med luft, hvis du skal ha en skamp, så er det ikke sikkert at du har en lagning her. Det er jo sikkert å lage mat bare på. Merke og se hva det blir.